Velkommen til nyhetsopplesningen på International Norge. Mitt navn er Frøydis Lorentzen, og klokken er 7. I dag har vi sett mye alvorlig. Blant annet har det vært et bombeangrep i Russland. Det er blitt bombet et hus, og et lite barn er skadet. Vi skal også få hilse på Lill Gulbett, som har laget en grønnsak. En helt ny. Henne skal vi få se på etterpå. Men nå setter vi over til Russland og Moskva. Nå står jeg her med Lill Gulbett, Norges nye grønnsaksdronning. Hva er det du har fått til? Jeg har, som ser, her et lite bilde av denne grønnsaken. Som du skal kalle Gulbett, da? Ja, det er jo oppkalt etter meg, da. Ja. Ja, en veldig flott grønnsak. Hvor dyrker du denne grønnsaken? Jeg hørte litt spesielt knep for å dyrke denne grønnsaken. For å si sånn, det er på toalettet mitt. Det er så fin fuktighet og temperatur. Så da, det får liksom akkurat temperatur og fuktigheten til planten til å vokse, da. Fantastisk. Hvorfor kan du ikke dyrke den i et vanlig drivhus? Nei, for her er det fuktighet og temperatur. Greit. Kan du definere smaken på denne grønnsaken, eller? Det er en smak. Det minner litt om gulrot og rødbet, men det er liksom blandet på en måte, da. Så du har altså blandet gulrot og rødbet? Ja. Og fått en grønnsak ut av det? Ja. Det står det i respekt av. Ja. Har du noe du vil si til slutt? Ja. Jeg vet ikke, egentlig. Du kan vel kanskje anbefale å smake den? Det høres så veldig spennende ut. Ja, det er det. Velkommen til nyhetsopplesningen klokken er 7. Mitt navn er